Ja, takk, president. Vi opplevde statsråden I sitt svar til interpellanten, I hvert fall etter min mening, at statsråden har en veldig aktiv tilnærming til spørsmålet vi behandler, og det bra. Samtidig som jeg nok har lov til å si at vi fra Høyre fortsatt utålmodige på dette temaet. Samtidig som vi også realistiske, fordi det klart dette et komplisert og et sammensatt tema med mange fasetter og mange dimensjoner. Og for oss så står de humane hensyn selvfølgelig I fokus, og en tilnærming til at det foreligger betydelige formelle bestemmelser som også gjør at dette ikke uten videre finnes noen enkle svar og enkle løsninger. For oss dreier dette seg om mange ting, men ikke minst dreier det seg om forebygging. Fordi en ting jo at ved å frigjøre plass I norske fengsler så reduserer vi tiden fra dom til soning, og det positivt. Men ikke minst dreier det seg også for oss om at vi ønsker å forhindre nettverksbygging I norske fengsler mellom norske og utenlandske kriminelle. Ved at utenlandske statsborgere I fengsler lærer seg norsk språk, de etablerer en personbekjentskapskrets som kan brukes til kriminell virksomhet, og ikke minst at det kan foregå en nær sagt toveis utveksling av fagprofesjon, kriminell fagprofesjon, som det norske samfunnet på ingen måte tjent med. Vi som sagt fortsatt utålmodige til å se at man kan øke antallet soningsoverføringer, samtidig som vi altså realistiske I forhold til den tiden det tar, I forhold til det antallet personer som faktisk kan overføres. Og I den sammenhengen så har vi altså fra Høyres side allerede fremmet forslag om å se nærmere på muligheten av å etablere egne avdelinger I norske fengsler for utenlandske statsborgere, for om det I hvert fall kan avdempe noe på de negative effektene som jeg har pekt på ved at det nå felles soning for norske og utenlandske statsborgere. Som sagt, for Høyre dreier dette seg om forebygging I det store bildet, og det dreier seg også om tydelig signalbruk fra det norske samfunn på potensielle utenlandske kriminelle som ønsker å komme hit for å utøve sin virksomhet.